They adding tanks. Alright, the door. I don't know if it's a spawn by. Åh, jeg må ta en tanks med Sofie. Åh, han blir en pia. Kjøp! Vet du hva du gjør? Kjøp! Ja! Jeg lever! Jeg kommer, Larsi! Ah, shit! Du vet noen i... Da må Jerry eller sånn skriker.